היי גפן, מה כדי שאוהב לאט יונה? היי så er det bare full burnout. Dere fungerer så bra som gruppa. Og det er så deilig å se. Og dere er et eksempel for så utrolig mange grupper. For dere er en enhet, og sånn skal det se ut. Åh, jeg er så begeistret! Åh, tusen takk! Jeg har en beskjed til Norge, og det er at sånn skal et godt koreografert hiphop-show se ut. Musikken, energien deres, attackene deres, looken deres. Ja, dere er helt råd. Tusen takk. Det var en fin. Nå skal vi stemme. Attitude, ja! Kick-ass, dere kan komme langt, langt, langt. Ja fra meg også! Ja! På grunn av Adil spesielt. Vi har hørt at han var ganske streng, så vi ble veldig sånn... Nå må vi representere den dansingen vi mener at vi selv står for. Vi skal leke masse sammen i hele vår. Yeah!